Velkommen til en ny podcast av Bunn. Mitt navn er William Fransen. Med meg så har jeg Fredrik Mikkelsen. Hei, hei. Kristoffer Vonheim. Hei. I dag så har vi tatt turen til et øyvær i Lofoten, nærmere bestemt i Skrova, og dagens gjest er Line Ellingsen, administrerende direktør i familiebedriften Ellingsen Seafood. Og Line, først og fremst så er det utrolig hyggelig å få komme til Skrova. Det er veldig hyggelig at dere er her. Det er litt som et eventyr når du liksom kommer inn her med ferga, og hvordan startet nå egentlig det her eventyret med Ellingsen Seafood? Ellingsen Seafoods historie går jo tilbake til 1947, og da var det han, bestefar Karsten, som arvet i brygget fra faren sin, og så startet han med kjøp og salg av kvalkjøtt og hvitfisk. Men så var det sånn at han hadde to sønner, han Ulf og han Almar. Og i 1976 så syntes de at det her med oppdrett av laks hørtes ut som en spennende mulighet, og overtalte da faren sin til å starte med det. Og han far, han var rimelig skeptisk til det nye her, som egentlig bevegde seg nordover. Det hadde vi sett at de hadde startet på Lovund, de hadde startet i Bodø. Men i 1976 så hadde vi første utsett av smolt 12 000 stykk i havna her i Skrova. Og to år etterpå så ble fisken slaktet, og da hørte det også med til historien at han far Karsten syntes at det her var en fantastisk lite arbeid. Og lett tjente penger, og da var laksene kommet for å bli. Hvordan så konstruksjonen ut da? For det har skjedd en enorm utvikling. Jeg vet man ser fra gammelt da, hvordan ja. Det så ut. Det var jo liksom tre planker, og det startet jo liksom i. Hvordan så liksom de første settene ut for dere da? Jeg husker veldig godt de første mærene som ble produsert, fordi at da hadde vi litt av leilighet. Nå setter vi jo i administrasjonen og hovedkontoret til Ellingsen Seafood i Skrova, og her hadde jeg deler av min barndom. Så det som jeg spiser om i dag, det var leilighet. Der bodde jeg og mamma og pappa. Trangt, men godt. Og da hang jeg ut vinduet og så på at de sveisa de her første polarsirkelmærene. Så vi hadde faktisk polarsirkelmære som de første mærene. De var mye tynnere enn dagens konstruksjon, men like fullt polarsirkel. Men det er jo veldig grunt, så når man nå kommer inn havna i Skrova, så er det jo egentlig helt ufattelig at det var produksjon av laks her. Så det var egentlig starten på det som vi ser av dagens Ellingsen Seafood. Men som sagt, vi har jo lang og innholdsrik historie som går da tilbake til 1947. Dere har jo mye, det er hvalkjøtt, det er tørrfisk og det er laks, det er mye produkter, mye råstoff i svinger. Har det vært tilfeldig, har det vært fordi det har vært gøy, eller har liksom det vært strategiske avgjørelser hele veien? Jeg tror nok starten var strategisk i den forstand at det var også å se på hva var tilgjengelig av produkter, og de utfylte hverandre gjennom sesongen. Sånn at det var kvalkjøtt på sommeren, og så var det hvitfisk på vinteren, og så var det sild i mellomperioden. Og det gjorde jo at det var helårig drift på brygga her, og det var jo det handlet om. Det var jo det å kunne ha en jevn inntekt til de som jobber hos oss, og også en jevn inntekt til selskapet. Så sånn sett så var det jo egentlig å se på hvordan produkter var tilgjengelige, og det var det også som gjorde det spesielt når laksen kom. Det var jo at da fikk man jo en helt annen forutsigbarhet i både aktivitet og i inntekt. Så det var det som ble spennende, så etter hvert som vi bygde opp det med lakseproduksjon og slakting, så altså begynte det jo egentlig som en attåt til den aktiviteten vi hadde fra før. Men så de siste årene så har jo laksen blitt viktigere og viktigere, og i dag så er det jo ingen tvil om at det er jo laksen som utgjør det viktigste for Ellingsen Seafood. Hvordan har din reise vært? Fordi at jeg regner med at når man vokser opp her, det er litt sånn små samfunn og så videre. Var det gitt at du skulle være her og bygge, eller hadde du tanker om Oslo, Tromsø, Bodø? Jeg vet ikke hvordan det er når man vokser opp her. Hvor tenker man skal ut? Og du har sikkert hatt utdanning, og hvordan veivalg har du gjort som gjorde at du endte opp her til slutt? Jeg tror nok at jeg, i likhet med de fleste andre unge som vokser opp, skal i hvert fall ikke hjem, og skal i hvert fall ikke bo hjemme. Og at jeg hadde det veldig travelt med å komme ut i verden. Men når man vokser opp i Skrova, så flytter man jo hjemmefra når man er rundt 16 år. Og det gjorde også jeg. Begynte på videregående i Svolvær og bodde på Hybel. Og så synes jeg jo det franske språket var veldig fascinerende. Så jeg gikk jo det som vi da kalte for naturfaglinjer, realfagene.
og fikk fransk i tillegg som et valgfag. Så etter videregående så dro jeg til Frankrike, og jeg var nok veldig klar på at jeg hadde lyst til å bo i utlandet, og i hvert fall ikke bo i Skrova og Lofoten. Men så er det nu forskjellig hva som skjer, og da endte jeg nå tilbake. Hva du ville gjøre i Frankrike? Hva som liksom, var det landet i seg selv? Var det noen næringer, kultur? Jeg tror ikke det var noe sånn spesielt. Jeg tror bare det var språket. Fascinerte språket, maten, folket. Likte det veldig godt. Så jeg så for meg at jeg kunne godt ha jobbet i et stort selskap og internasjonalt. Og, så, men så kom jeg hjem, og det har jeg absolutt ikke angret på. Studerte du i Frankrike da, eller hvor har du studiebakgrunn fra? Det har jeg ifra Bodø. Jeg endte på siviløkonomutdanningen i Bodø, så jeg er fiskeriøkonom og siviløkonom, også med et halvår i Frankrike i forbindelse med siviløkonomstudiet. Så da gikk jeg på en fransk høyskole i Marseille. Okay. Ja, sånn at jeg bodde i Frankrike i to perioder. Så den første perioden da var det mye lek og moro, mens den andre perioden da var det blodig alvor og beinhard jobbing. Så en sterk faglig bakgrunn er kombinert med kompetanse på fisk og vokst opp i en fiskefamilie som har blitt en suksessfaktor. Ja, det i hvert fall en fordel å kjenne til det man holder på med. Så det tenker jeg jo har vært en fordel i mine år i Ellingsen Seafood. Det er jo det at jeg har jo hatt altså jobbet her når jeg gikk på ungdomsskolen, så jobbet jeg hver eneste ettermiddag. Og jobbet hver sommer med ulike oppgaver, og det har jo vært alt fra pakkvalgkjøtt eller matlaksen eller vært administrativt på kontoret eller. Så startet min karriere som 8-åring med i silleproduksjon og skar tunge, og det tenker jeg har vært fint å ha med, absolutt. Jeg tenker litt den utenlandserfaringen, det er jo veldig populært å dra ut. Jeg har selv studert litt i USA, bodd i Portugal, og det er klart at man lærer jo litt når man er ute. Man altså, kan være litt sånn uvant kultur, arbeidskultur ikke minst. Fikk jo sjokk når jeg skulle jobbe i utlandet. Det er en viktig erfaring, og det er noe kanskje yngre må tenke på, at det å komme seg litt ut for litt de trygge grensene, det kan være ganske viktig å utvikle en personlighet, som gjør at du kanskje tør å stå i ting litt mer, og synes du det er en viktig erfaring? Ja, jeg synes jo du har et kjempepoeng, for jeg tror jo det er veldig viktig det her med at vi utfordrer oss i forhold til det som er komfortzonen vår, men det tror jeg vi har gått av gjennom hele livet, at man tar og gjør ting som kanskje virker litt skummelt og skremmende, og det handler jo om mestringsfølelse, at man kjenner at det her gikk egentlig veldig bra, og så får man jo selvfølgelig en ballast og erfaring med på kjøpet, absolutt. For det er jo litt av det mangfoldet som egentlig enhver bedrift må ha. Du har vært her gjennom oppveksten, du har reist ut, hentet kompetanse, og så må man jo sette sammen for å skape en suksessfull bedrift, så må man jo ha et mangfold av ulike personer som pusher hverandre. Hvordan er den kulturen her? Ja, det der er jo alltid interessant, fordi at det med å skal ansette folk, da har man kanskje en lei tendens til å ansette de som liker seg selv. Så det er jo noe som kan være greit å være bevisst på, fordi at det er greit å ha ulike kompetanse og ulike mennesketyper, fordi at vi tenker forskjellig. Og det har vært en litt artig erfaring, det å se når jeg selv har vært ansvarlig for ansettelser, det å faktisk ta noen som er helt annerledes enn meg selv. Mm. Og det er jo noe som jeg tror kan være greit å være bevisst på. Så kan jo det av og til være litt frustrerende, fordi at da må man jo jobbe litt ekstra, fordi at man tenker forskjellig, man oppfatter ting forskjellig, og man ser ting forskjellig, men det tror jeg jo helt klart er en styrke. Men hvordan er den for tilflytningen her? Jeg leste en artikkel at folk begynner å flytte til Skrova nå. Hvordan er det å få liksom den riktige kompetansen hit? Skrova er jo et lite øysamfunn med underkant av 200 fastboende, så det er klart at det er jo en utfordring det med å få folk til å komme til Skrova og slå seg ned her. Men vi har jo både folk som bor og jobber i Skrova, og så har vi folk som pendler til Skrova, og så har vi jo folk som pendler fra Skrova. Men vi har jo flere avdelinger. Vi har jo aktivitet i 6 kommuner. Vi er innenfor, som det ble sagt innledningsvis, både innenfor eiendom. Vi har ulike produkter. Vi har kassefabrikk, vi har settefiskanlegg, vi har matfiskeproduksjon og slakteri.
Sånn at jeg tenker jo at hvis det er de rette personene vi ønsker, så har vi jo også veldig mange muligheter for å kunne ansette dem uten at de nødvendigvis sitter på et bestemt geografisk sted. Men for å fullføre den stien fra i sted, du studerte i Bodø, og så var det tilbake hit og begynne å jobbe her. Kan du si litt om veien videre til at du tar over her? Nei, det som skjedde, det var jo at faren min, altså vi er jo et familieselskap, og det var jo han far som var med sine to sønner som drifta selskapet, og en av de sønnene, det var han pappa. Og da jeg studerte, så den siste perioden så ble han veldig syk, og da kjente jeg på at jeg har lyst til å komme hjem. Så egentlig så var det det var ikke noe jeg hadde planlagt, det var ikke noe som var noe nøye overveid, det var egentlig bare at jeg snakket med han i telefonen og kjente at det har jeg lyst til å gjøre. Og da gjorde jeg det. Så da forlot jeg egentlig det som jeg hadde i Bodø, og da hadde jeg bodd der i 5 år, og flyttet hjem til Skrova, og egentlig hjem på pikerommet, som varte helt frem til jul. Da fant vel både jeg og mamma og pappa ut at når du har flyttet hjemmefra som 16-åring, så er det, da har du planen at du flytter hjemmefra. Så, men da kom jeg hjem, og så begynte jeg å jobbe, og så jobbet jeg i lag med faren min da i knappe 2 år før han døde. Og så, men da hadde jeg jo hatt de 2 årene på, begynte egentlig på før regnskap for det som da var Høllalaks, som var den laksebiten, eller alle laksproduksjonen var samlet inn i det selskapet. Og så videreutviklet det seg bare. Da var jeg jo veldig tett på produksjonen. Produksjonen vår var jo ikke så stor som den er i dag, og hadde nært forhold til alle lokalitetene og sånt. Og så syntes jeg det var veldig spennende, en utrolig spennende produksjon. Og i og med at jeg også hadde både vært med på produksjon av laks og den faglige bakgrunnen som fiskeriøkonomi og sånn, syntes jeg det var veldig artig. Så jeg var jo veldig produksjonsrettet. Og så ballet det egentlig bare på seg at når han pappa da døde, så bestemte styret at jeg skulle gå inn som daglig leder i det som da var Høllalaks. Og det var i 1997. Og så 10 år etterpå så fusjonerte vi alle selskapene, fordi at laksen ble jo viktigere og viktigere, og da var det naturlig at det ble fusjonert inn i Ellingsen Seafood. Så da ble jeg daglig leder i konsernet. Så har det jo egentlig bare ballet på seg, men vi er jo en stor familie, og vi er jo veldig mange som jobber i selskapet i dag. Dere har jo allerede hilst på henne, tante Aino, som er ansvarlig for settefiskproduksjon, og han Andreas, som er broren min, han Ulf Kristian, og så er det også en onkel som er styreleder og som er veldig tett på aktiviteten. Litt sånn når du kommer inn her, så er det som en familie, du blir liksom tatt imot med åpne armer. Det var i hvert fall følelsen vår når vi kom inn her, så det er jo en fantastisk ting, i hvert fall når vi kommer utenifra. Og Skrova er jo en plass som må ta vare på de folkene som kommer hit, tenker jeg i hvert fall. Ja, absolutt. Ja, men det er jo hyggelig det at dere følte at dere blir varmt velkommen. Det er nok også intensjonen min. Jeg tror også det at sånn som vi har drevet, så er vi jo vant til alle sammen at når, sånn som før, da var det jo ingen overnattingsplasser eller spiseplasser i Skrova, sånn at da måtte vi ta alle sammen hjem til oss. Sånn at det vi vel alle sammen vokste opp med, at folk er invitert hjem og enten overnatta, og at vi har diskutert med både kunder og forretningsforbindelser over et godt måltid mat. Men det er jo veldig, altså, det er jo ikke, man kan ikke ta det for gitt, tenker jeg, en familiebedrift, at det skal være såpass åpne armer, at vi ikke bare på velkomstene, men generelt det virker jo som dere er, med at du sier at det er såpass mange som trer inn i familiebedriften, det er jo ingen automatikk nødvendigvis det. Så har det bygd seg opp en kultur i familien for at det her er det vi har lyst til å gjøre, er det en felles interesse som er så sterk at vi alle brenner for Ellingsen Seafood? Jeg tror nok at alle i familien brenner for både Skrova og Ellingsen Seafood, men samtidig er det veldig mange ulike yrkesvalg, og som sagt, vi er en stor familie, men det som er veldig artig, det er jo at vi har jo nå 4. generasjon som er på veien, og som nå det blir sønnen til søskenbarnet mitt, som er veldig aktiv og har hatt sommerjobb og som har nå tatt et veivalg i forhold til det med videre studier sånn innenfor akvakultur, og det tror jeg vi er veldig stolte av alle sammen og synes er kult. Og det er jo flere av de som er nå 4. generasjon som gir uttrykk for at det her har de lyst til å jobbe med og synes at det virker spennende, så det tenker jeg er veldig, veldig artig. Og det er vel også noe som sånn som han
han far var veldig god på, som jeg håper og tror også går med videre generasjoner, det jo det her med at det skal være plass til alle sammen, og rom for alle sammen, og at og det her med å ta imot med åpne armer, og også få lov å prøve seg, for det jo også viktig. Og at man får lov til å gjøre sine erfaringer med både rett og feil, og at man ikke 60 år når man skal overta, for da tror jeg man livredd for å trå feil. Og at man mye mer uredd når man yngre. Og det tenker jeg viktig å få testet ut. Så det ser ut som at det Ellingsen Seafood også berget i fjerde generasjon, så det vi veldig fornøyd med. Men jeg tenker det er jo blitt store summer her, og jeg tenker jo de avgjørelsene du tar må jo bety mye. Dere gjør store investeringer. Er det sånn at når du tar store avgjørelser, at du er veldig opptatt av å ha konsensus rundt deg i familien, eller sier du sånn at jeg er sjefen, jeg ser denne retningen, og jeg mener det er riktig å gå den, så vi må gå den retningen? For at her må det jo være noen, det virker som at det er veldig fin harmoni her. Det er jo ikke noe automatikk i det i et svært selskap. Jeg tenker at som leder av et familieselskap så er det helt avgjørende at man har konsensus, og at man er, at da er det ikke sånn at en er sjef eller ikke sjef. Da er det store avgjørelser og retningsvalg, de diskuterer vi, og så tror jeg også at en av grunnene til at vi har klart oss så godt som vi har gjort med et familieselskap med veldig mange aktører som er med, det er jo også det at vi ikke bestandig må ha rett. At det er noe med å prøve å se det hele bildet og prøve å ha en forståelse for hvorfor har vi ulikt syn, for det har vi. Noe som selvfølgelig kan være utrolig kjedelig av og til, men samtidig så tror jeg faktisk det er en av styrkene våre, det at vi ser ting forskjellig, og at vi er uenige og ser det omgjør og prøver å diskutere seg frem til og klare å finne noe som de fleste i hvert fall kan stille seg bak. Har dere et styre som består i hovedsak av familiemedlemmer, eller er det mye ekstern kompetanse som er hentet inn for å bidra? Vi har et styre bestående av familiemedlemmer og et eksternt styremedlem. Og vi har hatt 1-2 eksterne styremedlemmer i alle år, og det er like mye rett og slett for å klare å for det første er det viktig at man har noen utenifra, og så at det blir en mer formell setting. Og så er vi jo selvfølgelig interessert i den kompetansen som de eksterne styremedlemmene har. Så det har vi veldig god erfaring med, og det er noe som vi er veldig klare på at vi ønsker å fortsette med. Det som vi synes er litt kult med Ellingsen Seafood er jo det at dere gjør store investeringer, og dere tar ballen i egne hender eller føtter. Kommer an på hvordan du ser på det. Dere har bygd en isoporfabrikk. Hvis infrastrukturen er dårlig, så tenker dere, men vi skal ikke klage, vi skal bare bygge det. Fortell litt om den kulturen og de investeringene dere har gjort, for det er jo ikke... Det drives jo en stor produksjon på lite øye. Jeg er sikker på at noen konsulenter kunne ha sagt at det er bedre å flytte det her til en annen plass, tjene mer penger og så videre. Så fortell litt om den kulturen og de investeringene dere har gjort, på tross av vanskelig infrastruktur. Jeg tror at når man ser ting utenifra, så er det vel ingen tvil om at det ville vært mye enklere å drifte det her på fastlandet et eller annet sted. Og det spørsmålet får vi jo veldig, veldig ofte. Det er heller ingen tvil om at det er en dyrere produksjon, og at det er mer krevende på veldig mange vis med oss som skal drifte ifra i øy. Blant annet det her med kommunikasjon, fergetransport og sånn, når man da skal legge ned ferget nærmest årlig, så er det en ganske sånn utmattende prosess som vi bruker veldig mye tid på. Men altså tid på å opprettholde fergetilbudet. Men jeg tenker at vi har fått en arv, og den har vi forvaltet som best vi kan, og det her, det skrovet som er vårt utgangspunkt, og der er vi 100% enige at det her vi skal fortsette å drive. Og så tror jeg også at det ligger noe med innenfor vår bransje, fordi at fiskeri- og havbruksnæringen har i alle år møtt på store utfordringer. Vi har en stor biologisk risiko, vi har møtt på markedsutfordringer, og det som er kjennetegnet, synes jeg, denne næringen, det er jo at vi er utrolig gode på å vri oss og snu oss og se hvordan kan vi klare å vri det her enten til noe positivt, hvordan kan vi klare å snu det her sånn at vi klarer å løse de utfordringene vi blir stilt overfor. Og det tror jeg er, det kan godt hende at andre bransjer også har det, men i hvert fall denne bransjen tror jeg er gjennomsyret av den der mentaliteten, at det her det skal vi klare å fikse, og det her skal vi ordne. Fordi det har jo vært en algeoppblomstring nå som var ganske brutal. For de som ikke vet hva det er for noe, så er det vel det at det er biologisk, det kommer uventet, og det kveler vel laksen. Og da har vi jo sett at her i Nordland og her i Skrovet, dere hjelper hverandre. Dere er, altså, bistår. Kan du fortelle litt om hvordan den prosessen har vært? For det er jo ganske nylig at det er store verdier som ligger i mæren.
Hvordan foregår det, og hvordan klarer dere å hjelpe hverandre, støtte hverandre opp, og så videre? Ja, i vår så var det, det begynte faktisk med at vi fikk en telefon fra en kollega i Cermaq som sa det at de hadde forøket dødelighet og hadde mistanke om at det var krysokromelina, den giftalgen som den har blitt omtalt som. Og det som den algen gjør, det er jo at for det første er den usynlig, sånn at det er veldig vanskelig å se hvor den er, men at den setter seg på gjellene og gjør at fisken kveles. Det som skjedde da, det var jo at to av våre kollegaer opplevde forøket dødelighet, og det bare spredde seg i områdene rundt, og så ble vi også rammet, og endte med at vi mistet store deler av fisken på en lokalitet, fikk evakuert 100% på en annen lokalitet, men mistet også en del av smoltutsettet. Og da ser vi at når sånne ting skjer, så er det jo et veldig nært og godt kollegium, at vi produserer på en måte det samme og er konkurrenter, men samtidig så er vi også nære og gode samarbeidspartnere. Så det var veldig, var en oppi alt det tragiske med å miste så mye fisk, og egentlig stå på merkanten og vite at du kan ikke gjøre noen ting. Det kan være utrolig utfordrende, men da er det veldig godt altså, å se at man har et tett samarbeid. Og også det tette samarbeidet vi hadde med forvaltningen, spesielt Havforskningsinstituttet og Fiskeridirektoratet, det var utrolig bra. Og jeg tror at alle parter var enige om etterpå at dette er noe vi bare må ta med oss videre og inn i fremtiden, fordi at det fungerte veldig, veldig fint. Og da er det godt å se at når det blir en krise, så trør alle på en måte til, og alle er med å hjelpe til, og for å prøve å løse det her. Fordi at sånn som Fiskerova, så er jo det her med vi er jo den største arbeidsgiveren uten tvil, og de aller fleste har jo et forhold til våre selskap og til den aktiviteten som skjer her. Sånn at det var mye, mye gode ord og trøst og klapp på skuldra å få i den perioden hvor det stod på som verst. Ja, fordi at her snakker vi jo om permitteringer. Altså man mister jo biomasse som har enorme verdier. Kan du si litt om ringvirkningen av sånne her kriser og hvordan man jobber seg gjennom det som lokalsamfunn og ikke minst som bedrift? Det som var vanskelig, det var jo at det var veldig uoverklart. Det var en uoversiktlig situasjon. Vi ante ikke når ville det stoppe opp, hvor store konsekvenser ville det her få. Og det er klart at ferga var rimelig tom den perioden når vi ikke har slakting. Det er stillstands på slakteriet, det er permitteringer på kassefabrikken. Det blir, altså ringvirkningen blir enorm, altså Sintef har jo tall som viser at for hver arbeidsplass i våres næring så bidrar det til 2-3 arbeidsplasser i tilknyttet næringer. Sånn at det er klart at det er mange andre som også vil ha merket det veldig godt dersom det her vil gå over tid. Nå fikk vi jo til en veldig grei avtale med myndighetene, sånn at vi er i full gang igjen neste mandag. Om en liten uke, da er det full fart på slakteriet igjen, og da har vi full produksjon forhåpentligvis helt frem til påske. Sånn at da er vi egentlig back on track. Og det viser jo også hvor utrolig fort man med små justeringer i rammebetingelser som ikke har noen innvirkning på hverken miljø eller koster noen ting, faktisk kan klare å komme tilbake i en normal produksjon. Og det er ganske fantastisk. Det er jo utrolig bra, ja. Men tror du litt at det er såpass løsningsorientert nå som her skjer? For det har jo ikke bare vært fine år å drive med oppdrett. Det har jo vært lange perioder hvor man så vidt har holdt hodet over vann i mange oppdrettsbedrifter. Tror du det fortsatt preger bransjen, og at man er rustet hvis det skulle komme dårligere tider igjen? Fordi at man har jo kjent litt på hvordan det er når priserne ikke er der de er nå. Jeg tror jo det, i forhold til at, jeg husker det veldig godt fra min barndom, og når jeg vokste opp, at det var det absolutt ikke alle årene som var like gode, og at jeg vokste opp med pansatt hus og hjem, og det er veldig deilig å slippe det, ja. Å vite at hvis det nå er dårlige tider, og at det kommer noen dårlige år, så har vi på en måte huset vårt seg likevel. Det er greit å kjenne på. Da jeg overtok i 97, gikk vi jo egentlig inn i nedgangstider over ganske mange år. Og da var det store ryddeprosesser. Vi var jo blant de første norske som etablerte oss på Shetland, og var i Kanada og USA, også med oppdrettsvirksomhet. Og da så vi jo at det som var viktig for oss på slutten av 90-tallet, det var jo egentlig å rydde litt opp, og det at vi holdt oss til det som var vår kjernevirksomhet. Og det må ikke favne over for mye.
Og det er jo et prinsipp vi egentlig har holdt på i alle disse årene, at vi kan godt gå litt utenfor oss og se hva det vi har behov for innenfor vår kjernevirksomhet, sånn som for eksempel isoporkassa. Men utover det så er vi jo ganske restriktive med hva vi investerer i og hva vi ønsker å se på. Sånn at det med å ha vært igjennom dårlige tider, det tror jeg jo er bra. Det er jo kjempetøft når det står på, men jeg tror samtidig at vi har veldig godt av det alle sammen. Men når en næring går godt, jeg tar en parallell til oljebransjen, så stiger ofte kostnadene. Og så kan man si sånn, man har kostnadsfokus, man vet at dette er typisk, hvis en næring går godt, så går kostnadene opp. Men litt av problemet er vel det at når en næring går godt, så prøver man å regulere den mer, det kommer flere krav, og det blir rett og slett dyrere å opprettholde en produksjon. Jeg tror du har sagt tidligere at du har fått en ny sjef, og det er lakselusa. Kan du fortelle litt om den reisen, fordi at jo mer man skal gjøre, jo mer kostnader blir det jo, og er det et stort problem som næringen ikke helt skjønner konsekvensene, og burde man være enda mer på ballen i forhold til, for at lus i seg selv er vel ikke et problem i utgangspunktet, den er jo naturlig, som en flue i en bondegård. Kan du gi oss litt innsikt i hvordan dere ser på akkurat det der, generelle at kostnadene øker, og spesielt lusa da? Nei, kostnadene har økt de siste årene, det er det ingen tvil om, og det er jo en kombinasjon av de utfordringer næringen har hatt, om man prøver å løse det, og krav stilt fra omverdenen, og da spesielt myndigheter. Så for å gå og ta det siste først, da, så var det jo blant annet når man så på det her med rømningsproblematikk, og det er jo ikke tvil om at en del anlegg var for dårlige, og så de var ikke godt nok, altså anleggene var ikke godt nok fordøyd, og det at man fikk en ny tekstandard, og da økte jo kostnadene betraktelig. Og så har det jo selvfølgelig vært krav i forhold til at vi er nødt til å kjøpe veldig mange tjenester, det er mye vi ikke kan utføre selv lenger. Noe er fornuftig, noe er kanskje ikke fullt så fornuftig. Det er jo en kostnadsdriver. Og så var det det med lus. Så vi kan jo si at lus er naturlig, men samtidig så har det vært veldig store variasjoner på lusepresset. Sånn at så er det jo liksom katt i blir det et problem, og katt det er det liksom en naturlig populasjon som varierer gjennom årene. Men vi har jo brukt veldig, veldig mye penger på forebygging, og ser at det gir resultater. Sånn at vi har jo nå de tre siste årene, så har vi jo bare halvert antall enheter som har vært behandlet, og da primært med ikke-medikamentelle metoder. Sånn at fra å avluse flere hundre enheter, så er vi jo i fjor, så tror jeg vi avluse noen og 30 enheter. Og det er jo utvikling vi er veldig stolte og fornøyde av. Og det er klart at det har kostet penger. Det har vi brukt mye penger på. Og det er jo det som også er med denne næringen, at det er jo så utrolig mye forskning og utvikling. Vi holder på med ting som vi ikke aner om vil virke. Sånn som på en lokalitet har vi stingrei luselaser. Det koster 1 million cirka for en luselaser, og du må i hvert fall ha en laser i hver mer. Og har du 12 mer, så er det 12 millioner. Men så vet du ikke helt sikkert om det vil fungere. Men kanskje fungerer det. Så det er klart at med den kjempegode inntjeningen som næringen har hatt, så har vi jo hatt en fantastisk mulighet til å drive nettopp forskning og utvikling. Så når det nå først skulle bli utfordringer med lus og strengere miljøkrav og sånne ting, så er jo timingen perfekt fordi at vi står rustet til å kunne gjøre det. Hadde vi hatt laksepriser på 15 kroner, så hadde vi jo ikke hatt sjans. Ja, fordi at lakseprisen har jo vært på 15 kroner. Hva er en bærekraftig laksepris? Altså, er det sånn at, jeg kommer jo fra Sjømatrådet, ikke sant? Det er jo, eksporthandelen blir jo bare større og større, og maskineriet går og går, men det er jo ikke en automatikk i at laksen skal koste det ene eller det andre. Det er veldig sammensatt. Hvordan ser du på den utviklingen på pris? Og, sånn som du sier, du har sikkert solgt laks her for 15-20 kroner. Så det må jo være litt spennende å predikere den. Ja, det var, for å si det sånn, det var triste uke når vi solgte på mellom 15 og 17 kroner. Det var ikke noe hyggelig situasjon. Dårlig værmelding da. Det er veldig dårlig værmelding. Hva de snakker vi her fra cirka årsdag? Det husker jeg ikke. Nei. Hva var det vi hadde det? Huset var pansatt var den tiden. Men var ikke det på starten av 2000-tallet? Jeg lurer på, ja, var det ikke det på begynnelsen av 2000 at vi hadde det, så lave priser? Jeg mener det kom fra, for jeg kommer fra Honningsvåg. Ja. Og der var det mange av de her typerne, og de mener jeg har fått en tøff medfart fra den tiden.
Men jeg lurer faktisk på at det var på begynnelsen av 2000-tallet, ja. Men, men det som også var, det var jo kostnader mye lavere. Så det klart at spriket jo ikke det samme, men vi har jo, altså vi har jo doblet kostnadene våre fra 15 til 30 kroner, så vi har jo noen lokaliteter som klarer å ligge under 30 kroner, men så hva en fornuftig laksepris? Jeg tenker jo at ligger man på 40-50 kroner, så jo det en pris som... Kanskje nærmere 50 jo det ideelle for oppdretter, men også da for videreforedling, at man da kan klare å ta igjen alle penger. Men det er klart at når man begynner å komme på sånn 60-70 kroner, så jo det sånn sett en... Men det med videreforedling jo litt viktig. Mm. Mange mener jo, eller det jo delte syn på om vi skal sende ut fiske nærmest mulig markedet, for da kan du enklere på en måte ordne etterspørselen, og du kan skreddersy produkter. Det jo derfor vi har store hubber i Nederland og Polen, etc. Samtidig så det jo på en måte våres råstoff, og det kanskje mange synes at det litt synd at vi sender så mye ut hel, uten å bearbeide det. Kan du fortelle litt hvordan du ser på det, og det noen næringer, det viktige veivalg fremover for Sjømatnasjonen Norge, og tenke litt i store linjen, hvordan vi sender ut laksen? Det et fasit på det, eller vil det alltid være markedet som styrer på pris? Ja, fasit det vel neppe, men jeg tenker jo at det klart at jo mer man kan få til og videreforedle i Norge, jo bedre det. Men jeg tror også at da må en del rammebetingelser endres, fordi at vi et høykostland, og i tillegg så har man da 12 på videreforedle produkter. Har man ikke det. Og det er jo det som er vanskelig. Ja, og det er det som er vanskelig. Røyka laksen, ja. Det er vanskelig å på skrova og lage den og sende den til. Ja, det vil det være. Og så det tror jeg at da må man ha en endring i rammebetingelser for å skal kunne klare å få det til i noe større grad enn det man har i dag i hvert fall. Men da er jo nøkkelen, ikke sant? For det er jo som setter rammen. EU er jo hjemmemarkedet vårt, og det er det som er nærmest, og vil være det naturlige. Så hvis vi beskytter landbruk, så klarer vi jo ikke det. Så det her er jo rammebetingelser. Så du mener egentlig ikke rammebetingelser bare her. Det er jo store rammebetingelser vi snakker om. Det er store rammebetingelser, ja. Og jeg tenker jo det er også sånn at ja, som sagt, det hadde vært spennende å kunne få til videreforedling, men sånn som det er i dag, så er det jo krevende. Og det ser vi jo også på de som er tung og stor innenfor videreforedling, at det er jo... Det er sånn som den diskusjonen om produksjonsfisk, altså den laveste kvaliteten egentlig, skal man ha eksport av den eller ikke, for den har jo vært utrolig viktig for filetproduksjonen i Norge. Du, Line, vi har jo, som jeg snakket om nå, vi har hatt høy lakspris, krona har vært svak, så har det vært gode år. Hvordan grep har dere gjort underveis på andre fronter? Har dere touchet andre segment gjennom familiebedriften for å allokere litt risiko inn mot dårligere tider. Du snakker litt om eiendom. Kan du si litt om øvrige investeringer som ikke er knyttet opp mot fisk? Ja, det jo primært eiendom, og det jo, vi har jo egentlig alltid hatt en viss eiendomsportefølje, så det vi egentlig bare har gjort, jo har gjort litt vridning og utviklet den. Og det er jo selvfølgelig en grei sikkerhet og trygghet å ha, sånn at men jeg tenker vi egentlig bare bygde oss sakte, men sikkert opp uten å ta for store risiko og prøve å ha fokus på det med kostnader. Men det med eiendom har vært helt naturlig for oss egentlig å videreutvikle siden vi alltid, helt siden jeg begynte i bedriften, så har vi hatt en viss eiendomsportefølje. Er det i Svolvær da? Ja, det er jo primært i Svolvær og i Skrova, men, ja. Men vi ser jo også egentlig på, altså vi, de pengene vi tjener, de vurderer vi jo hvor vi skal reinvestere, sånn at det er, vi ser også utenfor Lofoten, det trenger ikke nødvendigvis å være her, så det er egentlig litt hva er spennende eiendomsprosjekt å gå inn i. For å ta det litt mer på et personlig plan, Line, du som leder, kan du si litt om dine styrker? Styrker. Jeg tror at jeg er ganske strukturert, selv om jeg var nok enda mer strukturert tidligere, og da var det veldig viktig når det stod på som verste i forhold til lave laksepriser, og vi skulle prøve å snu oss om. Men strukturert er tydelig, og det kan jo være både positivt og negativt. Og så tror jeg også det der med å ta avgjørelser, altså det at man må på en måte bare bestemme seg, og så vil kunne ettertid vise om det var bra eller dårlig. Du har ikke noen sånne triks for å holde deg sharp? Altså, det er ikke noe sånn du trener eller svømmer ute i havet? Eller, ja. Jo, jeg trener jo en del. Jeg gjør jo det. Så, men det du ser jo klokka. Egentlig... Ja. Så, nei da, jeg gjør jo det. Det er likevel i aktivitet og paddelkajak. Og sånn sett er jo skrova Eldorado i forhold til det på sommeren og kan få lov til å være...
driver med lite fysiske utskeielser, som flott lite fjell her å gå på, gå rundt fjellet og svømme og, og kajak og sånt. Så, ja. Svømme også? Så det er bare frem og tilbake inn i fjorden her, så det er ingen problem. Ja, det det som så må vi se da om det jo, jeg har jo en kompis som faktisk har svømt flere ganger skrova svolver, så får jeg se om jeg noen gang jeg tar i på det, det er spørs. Men tenker på styrka, Line, sånn utenifra, så du har jo tatt veldig mange verv, posisjoner, Sjømat Norge. Jeg tror mange ser på deg som en person som setter næringen, altså prater på vegne av næringen, forteller hva som skjer, og du har interessert deg på flere ting enn bare Ellingsen Seafood. Du kan fortelle litt om, om det engasjementet, hvorfor du gjør det, gjør det deg mye, eller føler du at det viktig å gjøre det? Og, for der har det også vært en liten reise. Altså, en ting jo å ta en posisjon i selskapet, men det å ta en posisjon på vegne av næringen, tenker jeg, er jo steg to. Hvordan har den reisen vært? Jeg tror ikke det er noe sånn bevisst valg som har gjort i forhold til det å ta et, å snakke for næringen, men det som har vært viktig for meg, det er jo det med å, i og med at vi er et familieeid selskap, og at jeg hadde veldig dårlig, eller lite arbeidserfaring fra andre selskap når jeg begynte i Ellingsen Seafood, så var det viktig for meg å ha input utenifra. Og da var det med styreverv veldig spennende, sånn at da ble det jo en måte å lære på, og det å få både det at jeg følte at jeg kunne bidra i de vervene som jeg hadde, men også det at jeg fikk input der som jeg kunne ta med inn i egen bedrift. Så jeg tenkte at det var viktig for oss, for at vi skulle videreutvikle oss, så går det ikke an å bare ha en gjeng med familiemedlemmer som liksom bare jobber i det her selskapet uten å få noen ytre stimuli og input. Så det var sånn sett et helt bevisst valg. Og så husker jeg veldig godt når jeg fikk det styrevervet i Sjømatrådet, fordi at det var jo, jeg var jo kjempenervøs, og det var jo han Geir Andreasen som da satt i gamle FHL, som overtalte meg, og han har vel sjelden måttet ha brukt så mye tid og energi på å skulle overtale meg til at jeg faktisk skulle tørre å ta det styrevervet. Og det er jeg jo veldig glad og takknemlig for i ettertid at han gjorde, for det er klart at da det igjen det som vi snakket om innledningsvis i forhold til det med å utfordre seg selv og gå litt ut av komfortzonen. Fordi at jeg følte meg veldig ung og uerfaren, men man må jo bare tørre å stupe i det. Og så er det jo en fantastisk bransje med veldig mye dyktige folk også, som villig gir av sin kunnskap. Så det følte jeg veldig på at jeg fikk mye input på det. Og så har jo egentlig bare ting balla på seg i forhold til at jeg synes det er veldig spennende å få lov å ha verv som er knyttet til næringen, fordi at det er både lærerikt i tillegg til at man har en påvirkningsmulighet i forhold til de tingene som jeg synes er viktige og som er viktige for våres bedrift. Fordi at podcasten din handler litt om å bygge som de beste, og nå har vi hørt litt hvordan du bygger kultur, hvordan du bygger selskap, hvordan du hedger for dårlige tider. Litt sånn, vi har mange lyttere som ønsker å skape noe selv. Hvis du var 25 år i dag, ser du noen muligheter, eller vil du ha fokusert på en kompetanse, eller noen produkt, eller teknologiløsninger? Vi har snakket litt om det som driver kostnader. Altså, løser man jo det, så er jo det åpenbart en god idé. Men hvordan ser du liksom på fremtidens sjømatnæring? Hvor du vil liksom ha sett dette muligheter? Og ikke minst her i Nord-Norge. Og det synes jeg er et utrolig vanskelig spørsmål, for nå er det jo en grunn til at jeg er tredje generasjon og ikke gründer. Sånn at, fordi at, men jeg tenker jo sånn som Nord-Norge, så har vi jo noen vanvittige fortrinn i forhold til det her med at vi har en lang kystlinje, og vi har lange gode tradisjoner innenfor det med sjømat. Så jeg tror at hadde jeg vært ung i dag, så tror jeg jo helt klart at jeg hadde satset på denne bransjen. Og så er det er så mange muligheter, og det er så utrolig spennende. Så jeg tror også det der med å ta de mulighetene som byr seg, fordi at livet er tilfeldig. Det er tilfeldig hvem du råker borti, det er tilfeldig hvem du møter og hvilke kontakter du knytter. Men det må være åpen for forslag og ta i på de mulighetene som byr seg, tror jeg er viktig. Og kanskje besøke plasser sånn som det her. Altså, de fleste studentene sitter jo i Tromsø, Trondheim, Oslo og tenker sjømatnæringen. Ja, det er jo, jeg trives jo i Oslo, jeg må ha et kulturtilbud og så videre, men det er jo her det skjer. Du må jo ut og virkelig kjenne på det, og se muligheter. Det er jo vanskelig å sitte og skrive en masteroppgave på universitetet, eller på BI i Oslo, og vite at det her er en perfekt idé for Ellingsen. Så det er kanskje noe med det å komme litt ut også. Ja, det vil jeg jo i alle fall oppfordre til å gjøre, fordi at hvis du ikke har opplevd det, sånn som alle disse flotte småplassene vi har langs kysten, så vet du jo heller ikke hva du velger bort. Og jeg tror jo at mange blir overrasket egentlig når de kommer til
litt utenfor allfarvei, og så se egentlig for noen fantastiske muligheter som finnes, og hva er det man kan få lov til å gjøre, og hva man kan få lov til å bidra med, hva man kan få lov til å være en del av. Hva du tenker på konsumsiden? Vi representerer en generasjon som ikke spiser så mye sjømat. Vi er selvfølgelig gode eksempler, har vokst opp i Tromsø og har fisk hver dag, holdt jeg på å si. Så, men det er jo en trend her. Det er jo noen generasjonseffekter. De som spiser mest er de som forsvinner ut av samfunnet. Er det en utfordring flere burde begynne å tenke på? Er det nye produkter? Er det, hvordan skal vi snu konsumtrenden i Norge spesielt da? Ja, jeg ble veldig overrasket når jeg hørte det der at sjømatkonsumet var gått ned. Og jeg synes også at det er rart i forhold til at det er fantastiske produkter. Men jeg tror jo at det her med tilgjengeligheten er nødt til å... også produktene må være tilgjengelige, og det må være enkelt. Men se det igjen det der med at kanskje er vi for dårlige å vise hvordan kan det presenteres, hvordan kan man enkelt lage gode sjømatretter, og så er det jo kjapt. Og så tenker jeg at det er både kjapt, det er godt, og det trenger ikke å koste skjorta. Så egentlig så både kjapt, trygt og billig. Kiwi. Ja, for det er jo noe av det å kiwi-reklame. Ta kiwien. Ja, kiwi-reklame. Vi annonserer ikke for kiwi, men de tar det med. Nei, vi annonserer ikke for kiwi. Nei, men tenk at det burde jo være enkelt å velge det, så jeg forstår ikke helt hvorfor vi ikke gjør det. Sushi-trenden har jo vært magisk. Men jeg har jo to jenter på 16 og 18 år, og jeg måtte jo spørre 16-åringen i går, hva skal til for at du skal spise enda mer fisk. Og da er du sånn, men mamma, jeg spiser jo mye fisk. Og det gjør hun jo. For hun er glad i det, og synes at det er godt, og synes at det er, hun oppdager jo at det her er enkelt, og at det går kjapt å lage middag, og hun trener mye, opptatt av det her med sunt og godt kosthold. Så jeg vet ikke helt hva som skal telle. Nå er nesten dere svar på som er ung. Jeg synes jo et kjempesegment er, jeg tror når folk tenker fisk, så tenker de den store middagen, hvor du har en 8-10 poteter, ja. Du har en stor hvitfisk, altså små bestemor eller mor har laget eller far, for den saks skyld. Jeg liker jo veldig godt det segmentet med poke. Du har trent på sats, og du skal liksom ha en sånn quick sashimi-bit. Mm. Og lage produkter der må jo være et kjempespennende marked for sjømat. For sjømat trenger jo ikke være tirsdagsmiddagen når du har... Ja. Nei, men altså, det som er at du kan jo ha det til lunsj dagen etterpå, du kan ha det til middag, det kan være kjapt, det kan være hvis du er alene eller mange. Jeg synes ofte hvis du er alene, så er det jo kjappere å lage en fiskemiddag enn noe annet, altså. Sånn at det er, nei, så tenker jeg at da må jo vi som er sjømatelskere, må jo bare fortsette å være gode ambassadører for det, invitere venner og vise egentlig hvor enkelt og godt det kan være. Så jeg tenker at derfor vi bare fortsatt stå i bresjen, vi som er glad i norsk sjømat. For min del er i hvert fall fiskekaker blir nye grandiosa. Men det jeg opplever kanskje som er ulempen, det er tid. Hvis jeg skal lage en fiskerett, så bruker jeg litt lengre tid på det enn ellers, hvis det var et fornuftig innspill. Men Line, vi skal begynne å gå sånn smått inn for landing her, og vi har en liten spalte til slutt som vi pleier å kjøre, og det er enten eller et dilemma. Hvor man svarer kort på det. Og da fyrer vi løs med studere eller lære av erfaring. Ja, dilemmaen her vil jo være helt oppløst, for det vil jo være begge deler. Det vil jo være jobb mens du studerer. Ok, den er fin. Strek under svaret. Elbil eller bensinbil? Bensin? Er det noen som kjører bensinbil? Ja, bensin-diesel, altså. Ja. Hybrid. Petroleumsdrevet. Ja, petroleumsdrevet. Jeg må vel se ut at elbil kommer mer og mer med forløpig kjører selv enn diesel. Ja. Bompenger eller bensinavgift? Bompenger. Ja. Finansavisa eller Dagens Næringsliv? Begge. Nei, det blir mest det igjen. Det gjør det. Ja. Fotball eller ski? Ski. Soleklart. Ja, det var soleklart, ja. Vondt å høre. Ja, det er sorry, altså. Ja, jeg er jo skiløper. Nei, fader, altså, fotball, det her er langt. Kristi Jespen. Har du på skiløpet? Her har vi faktisk en lysløype. Mm, det har vi. Inne på landet her, som kom på 80-tallet en gang, som mora mi var en sterk pådriver for å få på plass. Så skiløype her. Hvordan er det på vinterstid med litt nordlys? Det må jo være Det er sikkert magisk. Det er jo ikke så ofte en åpen, for skrova har jo veldig lite sne. Men hvis det nå er sne, så går det godt an å gå på ski. Ja. Klokke på mobil eller klokke på arm? Klokke på arm.
Det har vært kommentert tidligere. Nei, men... Er det noen siste råd, siste tanker? Vi har jo vært både høyt og lavt og sett på kostnader og ambisjoner fremover. Har du noen siste tanker som du har lyst til å dele med publikum? Om næringen eller om Ellingsen og... Jeg tenker bare sånn i forhold til det med at, altså jeg tror at sjømatnæringen er fremtiden, og at det ligger et hav av muligheter, bokstavlig talt. Og ellers, ta de mulighetene som byr seg. Og så synes jeg det er veldig kult at dere reiser rundt sånn som det her, og det gir jo også folk muligheten til å bli kjent med plasser som de kanskje ellers ikke ville oppsøke. Så det er veldig hyggelig å ha dere på besøk. Tusen hjertelig takk for at vi fikk komme. Det har vært en ære å få komme hit i dag på en fantastisk dag. Og så må vi jo ikke glemme når vi har lyttet til en podd i Skrova, så må vi huske å abonnere hvis det er første gang du hører podcasten. Og plutselig så kommer det noe nytt og spennende også fremover. Og ikke minst reise hit, det er jo fantastisk på sommeren å være her, så det er virkelig en plass å besøke. Spis sjømat. Og lykke til videre, Line. Tusen takk.